til sånne små temaer knyttet til regresjon igjen. Noe som heter indikatorvariable, eller dummyvariable. Som er veldig nyttig i litt sånn videregående regresjon. Vi skal bare se på det som orienteringsstoff her nå, men hvis dere går videre med regresjon, så er dette her kanskje noe dere kan ha nytte av. Så vi har en variabel i dette her datasettet med boligpriser som heter by. Og den har en kode som er 1, 2 eller 3 for henholdsvis Molde, Kristiansund og Ålesund. Og ja. Så det som er saken her da, det er at den kodingen her sånn, 1, 2, 3, det er jo bare en helt sånn tilfeldig valgt koding. Og det er ingen grunn til at vi skal kunne liksom ta med, hvis vi kaller den for X2 eller noe sånt nå, den variabelen, at vi kan ta med den, så la oss si A pluss, eller alfa, pluss beta 1 X1, hvis dette er areal, og så ta med byavhengigheten som en ny lineær variabel, liksom sånn her. Så grunnen til det er at selvfølgelig den, i så fall så forutsetter vi på en måte en 1, 2, 3 og så en lineær avhengighet av byvariabel. Så det vi ser da på dette data, eller det plottet her sånn, hvis vi plotter all data fra alle tre byene, og så lager vi forskjellig symbol ut fra hvilken by vi har, så Molde er sånne blå, hva heter det for noe? Ja, firkanter, som er vinklet. Og Kristiansund er svarte kryss, og Ålesund er gule prikker. Så ser du at alle sammen har den tendensen til sterk avhengighet av areal. Men så ser det ut som liksom Kristiansund ligger litt lavere i skiktet her, så Molde burde ha egentlig en regresjonslinje som ligger litt høyere der, og Kristiansund kanskje der, og Ålesund kanskje enda litt høyere her. Sånn. Så spørsmålet er, hvordan klarer vi å modellere, lage en modell som gir oss mulighet til å estimere egentlig, la oss si at vi har x lik areal her sånn, y lik pris, og så vil vi estimere, la oss si, en referanselinje her sånn, som vi kan kalle markedet i Molde. Vi skal bare se om det er det som jeg har valgt som referansemarked. Vi ser at Ålesund er referansemarked, eller referansedata, eller referansegrupper. Og så, det svarer jo til by lik 3. Så det er en gruppe i henhold til den kategoriske variabelen. Og så har vi lyst til å estimere en ny linje for Molde. Kanskje her. Og en tredje linje for Kristiansund, som kanskje vil ligge her eller noe sånt. Og noe av hovedpoenget her er at vi vil estimere en lineær funksjon da, som
av areal. Men så vil vi ha mulighet til å estimere det vi kaller for korreksjoner av prisnivå fra Ålesund til henholdsvis Molde og Kristiansund. Og så har vi lyst til å gjøre det på en måte sånn at det ikke blir noen avhengighet mellom de to korreksjonene der sånn. Så vi vil for eksempel ha mulighet til å si at Ålesund og Molde er noenlunde samme marked, mens Kristiansund har en signifikant lavere prisskikt. Og det der, det klarer vi ikke å gjøre på denne måten her sånn. Vi også bare bruke den 1, 2, 3 kodingen som vi har i dataene våre. Så vi må gjøre en såkalt, eller en, vi må innføre noen nye variabler. Og de variablene er det vi kaller for dummy-variabler eller indikator-variabler. Og det er variabler som har verdi 0 eller 1. Og den første, som vi kaller for M, den er 1 hvis by er like 1. Det vil si den er 1 hver gang vi ser på en leilighet i Molde, og den er 0 ellers. Og så lager vi oss en tilsvarende som indikerer Kristiansund. Den skal få lov til å være 1 hvis by er 2, det vil si hvis vi er i Kristiansund, og den er 0 ellers. Ok? Så K er lik 1 hvis by er lik 2, K er 0 ellers. Så bare for å være at dere er klar over hva som foregår her nå, la oss se hvordan dette ser ut i Excel. Ja, skal vi se, her har vi faktisk ikke, ja, her har jeg tatt vekk alle andre variabler, så. Men hvis dere ser på det originale datasettet, hvis jeg finner det her nå, se, så. Alle. Ja. Dette som står her sånn, det er egentlig det originale datasettet. Og det inneholder da priser, arealer, antall rom, standard og så videre. Og så inneholder det den byvariabelen som er 1 og 2 og 3, henholdsvis for Molde, Kristiansund og Ålesund. Så de nye variablene jeg lager, det er de som står her sånn. M-en, den skal være en indikatorvariabel for Molde, så den er 1 hver gang by er 1. Så den er 1 nedover her. Og så blir den 0 når by skifter verdi til 2, og så videre. Så den er 0 resten av hele datasettet. Og K, skal vi se. Da kan jeg vise hvordan man lager dette i Excel også. Det er ved hjelp av en if-test. Så K-en, den skal være 1 hvis byen er lik 2. Så da må det bli if. Den der, som er by, er lik 2. Så skal den være 1 og ellers 0. Sånn if-test fungerer i Excel, tror jeg. Så bare får vi tils. Jeg vil ha en 0 i stedet for false, altså jeg vil ha 0 for false og 1 for true. Som skjedde her nå. Aha. Jeg mistet en 0 her nå. Sånn ja. Så if f2 er lik 2, da skal den være 1, ellers 0. Så da kommer den til å være 0
så lenge vi I Molde her nå, der hvor byen 1, så skal den være 0. Og så skal den skifte til 1 når vi kommer her nå til Kristiansund. Og så skal den bli 0 igjen når vi kommer ned her nå til Ålesund, hvor by lik 3. Her. Da går vi helt til bånd her nå. Så ser du at den 0, og så den 1 her for Kristiansund, og så den 0 igjen her oppe I Molde. Så det ganske, det det vi kaller indikatorvariabel. Det bare markerer med en ener hver gang vi I Molde, og en, denne markerer med en ener hver gang vi I Kristiansund, og ellers har de 0. Så da skal vi se at den effekten, eller det mulige forskjellene vi ser I datasettet her sånn, det klarer vi faktisk å modellere med å ta med disse to her sånn I regresjonsmodellen. Og det gjør vi på en veldig enkel måte. Vi bare går ut fra den originale modellen med en linjær funksjon av kvadratmeter. Og så tar vi med en koeffisient ganger førsteindikatoren for Molde. Og så en annen koeffisient, beta k, for Kristiansund. Og så har vi et feil litt her. Så denne her kjører vi nå på hele datasettet med de tre byene. Og så bruker vi de tre variablene her. Så for å forstå hva dette merkelige dyret her gjør, så det lurt å skrive ut hva som skjer når data indikerer en by I Ålesund for eksempel. Så hva sier denne modellen her sånn, hvis vi ser på en by I Ålesund? Jo, hvis vi I Ålesund, så jo, ja, nå tok jeg vekk her, men da vi jo hverken I Molde eller Kristiansund, så begge M og K null. Da står det en null her sånn. Så alle leiligheter I Ålesund, så blir dette leddet borte. Og så står det en null her, så dette leddet blir borte. Så det betyr at vi står med bare den modellen for en leilighet I Ålesund. Det vil si, vi har en y lik alfa pluss beta x. Ja, her. Så dette for Ålesund. Ok, se på en tilsvarende areal med leilighet, en leilighet med areal x I Molde. Hva skjer med disse indikatorvariablene nå? Jo, nå blir m-en lik 1, k-en forblir 0. Så kan du se på den generelle modellen. Da sier den, ok, vi får alfa pluss beta 1x pluss beta m ganger 1. Så det blir beta m bare, og så står det 0 her. Så vi får alfa pluss beta 1x pluss beta m, pluss dette feilleddet. Så du ser at den konstanten beta m, den blir felles for alle leiligheter I Molde, og kommer inn som en korreksjon til konstantleddet I Ålesund-modellen. Så vi får en justering av modellen, hvor konstantleddet alfa, og så justert med den faktoren her, eller den, det tillegget her. Så det kan være pluss eller minus, men det en justering av konstantledd. Og koeffisienten her forblir den samme, det vil si at vi antar at vi har samme stigningstall, eller samme kvadratmeterpris. Går du til Kristiansund, så jo m lik 0, da vi ikke I Molde, men vi I Kristiansund, så denne blir 1. Og på akkurat samme vis så ser du at det som overlever her oppe, det det vi hadde I Ålesund. Denne blir 0 fordi m 0, men beta k blir med fordi denne 1. Så vi får bare en tilsvarende justering av nivået fra Ålesund, men nå med en koeffisient beta k. Så for de to byene Molde og Kristiansund, så har vi justert
prisnivå med helt uavhengige koeffisienter, beta M og beta K. Så vi sier at Ålesund er referansemarkedet på en måte, eller referansegruppen, og så justerer vi til de to andre gruppene. Så bruker dette i Excel, så er det enkelt som vi så å lage disse dummy-variablene. Det gjør du med den if-funksjonen, og så bare tar du med den som andre variable i regression funksjonen i den der dataanalysetillegget. Og estimatene der som du får ut i Excel, det blir da de faktiske korreksjonene. Så vi kan prøve å se på det. Skal vi se, bare se hva vi kan si her. Ja, så det vi kommer til å se, det at vi faktisk har et klart lavere nivå i prisen i Kristiansund, mens i Molde, relativt til Ålesund, så er det en litt lavere pris, men den er helt på grensen til å være signifikant, så det er ikke noen sterk effekt. Så la oss prøve å kikke litt på det. Ja. Og da må vi over skolen. Det er masse regneark, fordi Excel, når du skal kjøre regresjon med Excel, så må man ha x-variablene i en sånn sammenhengende tabell på en måte med celler. Så den vil ikke at jeg skal, jeg kan ikke gå inn i det opprinnelige datasettet og så bruke pris som y-variabel, og så areal, og så en dummy her borte og en dummy her borte, hvis det står noe mellom. Så derfor så må vi sortere ut det i egne regneark. Så det er litt slitsomt med Excel. Sånne ting er mye enklere med SPSS, for eksempel. Ok. Ja. Men la oss se om vi finner dataanalyse. Finner regresjon her sånn. Kan vi kjøre først bare med areal. Og så x-variablen er det da. Her. Litt skummelt å kjøre sånt på live her, men det skal gå bra. Må se hvor vi skal ha utskriften der. Det tullet her, vi bare tar vekk de der. Så
her har du modell 1 igjen, hvis vi kaller det det. Og bare husk på at nå kjører vi på litt annet datasett enn det vi brukte tidligere. Før så har vi kikket bare på Molde-leilighetene, og da har vi fått noen resultater, men nå kjører vi på alle tre byene samlet, og så forsøker vi å estimere en lineær sammenheng med kvadratmeterpris. Så her får du R-square cirka 0,90, og S lik 176. Så hvis vi ser på prediksjonsfeilmargin på 95 nivå, så er den cirka 2 ganger 176. Det blir noe sånt som 352 eller noe sånt. Ja, cirka 350.000 i estimerte feil, eller i prediksjonsfeilmargin. Så får vi noen estimater her. Det oi. Så det er det. La oss se hva som skjer nå hvis vi går til modell 2. Da sier vi y lik alfa pluss beta x pluss beta m ganger m pluss beta k ganger k. Så nå forsøker vi å i tillegg ta inn informasjon om at disse markedene muligens har litt forskjellig prisnivå. Skal vi se hvordan vi gjør det. Det er da ganske enkelt. Bare gå tilbake til regresjon. Og så bare utvider vi x-range her sånn. Vi har samme prisdata selvfølgelig, men vi utvider x-data til å være også ta med de to dummy-variablene her. Der. Og så må vi passe på ikke skrive over den utskriften der. Da får vi en ny utskrift. Dette er da fra en multiple regresjon med tre variabler. Bare få bort litt desimaler her. Ja. Da vi kan se på dette. Da ser vi at det har skjedd noe hyggelig med tanke på prediksjonskvaliteten da. For eksempel R-square, den er nå nærmere 0,95. Så hvis vi ser at areal alene da i dette svære datasettet, det kan forklare ca. 90% prisvariasjon. Men hvis vi i tillegg tar med avhengighet av eller vi i tillegg forteller modellen hvilken by vi er i, så klarer vi å forklare ytterligere 5% av prisvariasjon. Så vi kommer mye nærmere en full ja, en bedre prediksjon. Samtidig ser vi på S, som henger sammen med dette her sånn. Den er nå, la oss si, 132. Så vår berømte raske vei til en 95% prediksjonsmargin som sier 2S, det blir nå 264.000. Så vi
forbedre prediksjonen ganske kraftig med å ta med informasjon om hvilken by vi er i. Og hva er det som er den sterkeste effekten her sånn? Jo, det kan vi se på her sånn. Her er fortsatt arealkoeffisienten. Det blir fortsatt det vi tenker på som en kvadratmeterpris. Nå er den estimert på 18,4. Det var 18,2, men det er bare en liten justering. Og så er det disse koeffisientene her sånn, som er viktige. Så særlig på Kristiansund. Se på p-verdien, som viser at det er en helt klart signifikant justering. Husk på at den p-verdien her, den er jo for testen om beta k er lik 0. Det vil si, hvis beta k er 0, så har vi ingen justering fra Ålesund å snakke om. Men p-verdien her er 0,000, så den forkaster vi klart. Så det betyr i klartekst, det er signifikant lavere. Og jeg sier lavere fordi det er et negativt tall her. Minus 260, det betyr lavere priser i Kristiansund relativt til det jeg valgte som referansemarked, nemlig Ålesund. Og vi kan kvantifisere den generelle korreksjonen som vi skal ha med, nemlig den biten der sånn. Dette er estimatet på beta k. Nemlig det tallet her. Så cirka minus 260,000 for en like stor leilighet når den er i Ålesund eller Kristiansund. Og så er det korreksjon til Molde fra Ålesund. Cirka 60,000 er estimert her, og så ser du at den er bare helt, ja, hvis vi sier at 0,05 er liksom grensen for signifikant, så er vi helt i gråsonen her sånn. Så det er en tvilsom effekt, men muligens en liten negativ korreksjon der sånn. Så du ser på konfidensintervallet for korreksjonen, så går den omtrent fra 0 til cirka minus 120,000. Ja. Så da ser vi på dataen her sånn, så ser vi at hvis vi legger inn en regresjonslinje her for Kristiansund og igjen for Ålesund, var disse gule her, så kommer vi opp her omtrent. Og differansen mellom de to blir noe sånt som dette her. Så det er sånn, ja, det stemmer bra med cirka 250,000 i generell differanse her. Jeg vet ikke om Excel er i stand til å legge inn. Ja, kanskje vi kan gjøre det. Kanskje. Hvorfor velger den ikke alle punktene her nå? Nei, jeg får slutte å eksperimentere for mye her nå. Men det er sannsynligvis mulig å få Excel til å lage disse trendlinjene her da, på de forskjellige gruppene. Jeg skal prøve å gjøre et siste desperat forsøk. Man vil liksom ikke velge hele gruppen av data, så da får vi gi opp. Ok. Ok, så de
to Excel-utskriftene, de ligger her i notatet, eller i hvert fall den her. Hele dette datasettet har du jo på fronter, så bare å leke i vei med det. Så dette her er en generell måte å ta med kategoriske variabler. Det vil si noe som bare har sånne grupperte verdier som dette her, sånn, og ta med det i regresjon. Og det trenger ikke engang å være en numerisk variabel, det kan godt være karakterfordelingen eller noe sånt, noe som dette her ligner på da. Og da må du ha med, velge deg en referansegruppe, og så lager du dummies for de andre kategoriene. Så er det bare en ting til, hvis dere skulle få behov for dette her sånn, så er det en ganske enkelt også å ta dette skritt videre. Her har vi bare justert konstantleddet på en måte, så vi får tre linjer med samme stigningstall som går med forskjellige konstanter. Men man kunne jo tenke seg at man i en annen situasjon vil estimere markeder som har muligens også, la oss si, forskjellige kvadratmeterpriser. Og da må vi bare utvide litt, men det går også ved på dummy-variable. Så her blir det ulik beta. Ja. Så det går an å gjøre ganske greit. Ok. Da står det 14 av 16 her. Ja, vi bare tar med det siste tema her sånn. Det er noe som heter residual analyse. Så i en skikkelig regresjonsanalyse så bør man også gjøre dette her. Det har noe med modellantagelse som gjelder regresjonsmodellet. Den sier at feiler det, så vi har en y lik alfa pluss beta x pluss e. Og uten at vi har lagt så veldig vekt på det, så er det noen antagelser om sannsynlighetsfordelingen til disse feilleddene. Så E skal blant annet være cirka normalfordelt, 0 i forventning, så feilene skal være like sannsynlige for å være over som under regresjonslinja. Og så skal det være en felles sigma her sånn. Den er jo den vi estimerer med S, by the way. Og også så skal feilene, de skal være uavhengig av x. Så det skal ikke være sånn at noen x-intervaller gir positive, typisk positive feiled, og noen negative, og så videre. Og det som er på en måte eneste mulighet for å sjekke disse antakelsene her sånn, det er også å se på data. Se på vår estimerte regresjonslinje. Da ligger det noe sånt. Her er x, her er y, og ja, her er kalt ri-residualene. Det er disse avvikene her. Sånn. Så det er, vi skal ikke bruke mye tid på dette her nå, men bare i Excel så er det noen muligheter for å lage noen ekstra plott som gjør at vi kan sjekke de her antakelsene
Og det ene er det som heter residual plot med parentes S. Så det er kan være flere plot hvis man har flere x-variabler. Da vil jeg liksom plotte residualene mot hver av de x-variablene, og det skal se liksom uavhengig eller tilfeldig ut i hvert tilfelle. Bare for å vise dere hva som kunne tenkes å gå galt, så kunne man hatt data som så litt sånn her ut. Ja, sånt. Og så prøver du å estimere regresjonslinjen her sånn. Så havner du her, og så har du liksom et segment midt på her, hvor det er nesten bare er negative residualer. Ja, det var ikke så tydelig her da. Men her oppe har du bare positive. Så hvis du tar plotter disse residualene mot x her nå, så vil du se liksom dette er 0. Så har du litt positive her sånn, og så går det ned masse negativt midt på her sånn, og så går det positivt opp igjen her sånn. Og det her er et litt uheldig bilde i forhold til den antakelsen. Og så er det noe som heter en, dette har vi vel ikke snakket om i statistikk 2, tror jeg, men det er noe som heter normalplott. Som man bruker for å sjekke om data følger normal fordeling. Så det man vil se på da, det er jo disse residualene. Du tegner inn alle residualene, så får du forskjellige verdier. Noen er negative, noen er positive. Men spørsmålet er om de ligner på en normal fordeling. Og det bør de helst gjøre. Og kort sagt så bør normalplottet vise noe som ligner på en rett linje, hvis det skal være bra. Så dette her er sannsynligvis plottene bare hvis vi kjører disse boligdataene mot hvor x-variablen er areal. Så ser du x. X er størrelsen på leilighetene. Dette er sannsynligvis bare data fra Molde. Den modellen som bare er estimert i Molde. Det spiller ikke så mye rolle, men du ser at residualene ser ut til å være helt uavhengig av x. De kan like gjerne gå opp og ned hele veien her. Det ser ut som noen har skutt med hagle på grafen, og det er bra i det tilfellet der. Så dette er sånn vi vil at det skal se ut. Ikke sånn. Og så er det dette normalplottet som kommer opp her. Bør være omkring en rett linje sånn. Så dette her ser også greit ut. Ok, da er vi faktisk at the end of the story. Så får vi finne på noe neste uke. Vi må kjøre en rep-forelesning. Og en eller annen, ja, vi skal vel gjennomgå litt oblig nummer 5, tenker jeg, og litt eksamensoppgaver. Så jeg skal se litt hva vi får til. Men jeg legger ut info på fronter, hva som skjer. Vi har i hvert fall de timene på onsdag og fredag neste uke, da, tenker jeg. Så bare følg med på fronter, så får dere et program.